ser litt ut I måneder siden nå. Har jeg kikset meg og sånn? Mm. Ja, hva skal vi nå? Nå skal vi se på seilbåten som vi har sett på ganske lenge. Mm. For siste gang, det skal... Det skal heises opp. Heises opp. Det mandag, 3. Ja, august. August. Nå skal vi ned på plassen. Nå skal vi være med dagens eier, eller mest sannsynlig siste dagens for han. Seile over til volden, krane opp båten, kommer en taksmann som skal se på skroget, vi gjør litt målinger og diverse. Så hvis han da sier ja, så blir det en ny båt da. Ja. Det blir litt spesielt, det en veldig rar følelse. Hva du tror? Ja, jeg også. Jeg mer rolig egentlig. Men hvis det går til helvete, da blir jeg veldig urolig. Men ja, jeg ganske spent. Det blir jo noen dager med eventuell jobbing, og det blir jo deilig da å få den klar. Så fort han takk som han sier at det ok, ja, så begynner vi med... Ja, nettopp det. Det nettopp det vi skal finne ut av nå. Bunnstoff og polering og hele pakka. Ja. Da starter vi allerede startet. Selge ting. Mm. Så da begynner vi å flytte. Da den her tilbake. Yes. Så I dag en stor dag. God dag. God dagen. Er du klar? Jeg klar. Da. Hvor var det? Ja, det blir fint det her. Spennende. Jeg redd, ass. Du redd, lille Marvin? Ja. Her har vi den. Oi. Du Marie fikser. Har du kjent båt, da? Siden. Her.
ser bra ut nå. Å, det har jeg brukt en hel dag på. Jeg vet ikke om man kan se forskjell. Sånn ser man ut etter noen timer med RB. Veldig bra. Koronavennlig da. Ja, det det. Absolutt. Bra, sliten I skuldra, men bra. Hva har vi gjort nå? Nei, nå har vi malet. Nei, vi har bunnstopp. Ja, runde 2. På alt herfra og ned. Så har vi byttet sånn tinn og sånn. Tinn. Ulala. Prøv å montere baugpropell. Den ligger her. Vær så god. Thank you. Den skal da. Egentlig så har vi malt, pussa og ordnet det hølet her. Og så fant vi ut at propellen ikke fikk helt plass. Så da måtte vi pusse det ned. Hei Marvin! Hei! Ja, bra! Da får vi bare fortsette med pussing, så blir det rengjøring, og I morgen blir det ny farge. Da vi på vår nest siste dag. Aue! Med restaurering av sailbåten Black Dragonfly. Nå må vi til Norge. Nå blir den black. Ikke sant det, Marvin? Ja. Det ble bra. Det ikke dette, ja. Da klokka snart 10:30, og hele båten har fått ett nytt lag med maling, med lak. Skal vi gå og se hva Magnus gjør for noe? Nei. Ikke bra. Nå, hva det siste? Det blir for bra, det. Man står og lyser for å male, det ikke helt optimalt, men må man så må man. Da, etter 7 dager med arbeid, båten ferdig med nytt bunnstoff, baugpropell, sinker, diverse vedlikehold,
og ny svappform. Han blir rå. Han blir rå. Da har vi kommet oss ut. Ut av leiligheten. Og inn I båten. Forrige leiligheten vår er nå leiligheten vår. Den som var leiligheten vår er nå overlevert. Og vi da husløse. Men det ikke båtløse. Nå har vi kommet oss inn I båten, tatt oss den første turen uten forrige eier. Det skal bades, det skal grilles, det skal leves, det helt topp. Yes, la oss ta en dukkert.